Vi er nå på Samatun, hytta til Melhus Røde Kors, hvor vi nå har operasjonen dag og natt på gang, som har pågått siden fredags ettermiddag. Øvelsen pågår i tre dager, og her er det mange jakkekorps i Sør-Trøndelag som er samlet for å øve sammen hele helgen. Ja, det er Bogi her. Vi er i ferd med etter dette, og... Nei, vi har fått et forhåndsvarsel. Vi har gått et forhåndsvarsel fra politiet om at en av pilgrimene som de savnet ikke har fått noe kontakt med. Så venter vi egentlig litt enda nå på at hun skal få den informasjonen de trenger for å sette i gang et søk. Ja, Samatun 2-3 her. Vi har funnet fem pilgrimer her i nærheten av Eggavålen. Det er motsatt at jeg gjort funnet av fem personer like ved meg. Det som skjer nå er at vi prøver å ivareta alle pasienter på best mulig måte, samtidig som at vi har folk på vei som kan hjelpe til med uttransport. Jeg sendte ut et par speidere i den retningen for å se om det var om mulighetene for barretransport, for det er kortere vei ut til vei enn å ta hele veien tilbake til Coop. Ja, det er bra. Du er veldig flink. Jeg går på tilbakemeldingen foran her nå. Vi ser ikke en pøkk. Det er jo alle de folka man jobber sammen med. Det er kjempegivende å få jobbe sammen med gode folk, sånn som alle hjelpegrupper er egentlig. Det er jo uten man hjelper folk, da. Det er jo derfor vi driver på med det her.